Det er bra. Jørgen. Ja, hei, jeg heter Jørgen. Jeg fra Oslo og helsefagarbeider. Begynner på mitt tredje år nå som faglært. Jobber i hjemmetjenesten og har egentlig valgt riktig enn så lenge. Min store drøm har jo da vært å holde foredrag for unge mennesker som har søsken som autister. Og da ble helsevesenet riktig vei å gå da, som en begynnelse. Ja. Så du valgte å gå helsefag. Altså det var liksom et kall mens du gikk på ungdomsskolen? Eller når begynte du å tenke den veien? Det startet på ungdomsskolen, ja. Jeg tenkte jo først at jeg skal gjøre noe så ambisiøst som å bli skuespiller. Men så gjorde jeg ikke den samme feilen som enkelt andre har gjort, og da fant jeg ut at at det kanskje skal være litt nyttig for samfunnet i stedet for. Åh, det så deilig. Ja da. Men det jeg skulle spørre om, føler du at du på rett sted? Som nå, selv om du tydeligvis har begynt å tenke, kan det komme noe mer? Men det jo mye innen det faget ditt også, da. Du kan jo... Jeg veldig fornøyd med det her. Det veldig spennende, og det ingen dag som like, som da gjør at arbeidsdagen går veldig fort. Og jeg føler jo gleden andre får ved å se meg når jeg møter opp på jobb i uniform. Og det varmer meg veldig. Det gjør at jeg trives bedre på jobb, jeg trives med kollegaene mine, som alltid hilser, vi på fornavn, vi har inside jokes. Det absolutt, og det så mange muligheter fra der jeg også. Det så mange kurs jeg kan ta, det så mange ting jeg kan gjøre som helsefagarbeider, som mange ikke anerkjenner eller kanskje vet at en helsefagarbeider faktisk har lov til å gjøre. Kan du gi et eksempel sånn at de som faktisk tenker, ja, vær litt nysgjerrig, ikke sant? Hvilke muligheter som du har oppdaget, som du kanskje ikke var klar over selv, ligger der ute? Sondernæring. Hva kalte du det? For eksempel sondernæring, det å gi mat via en sonde i magen. Det kan man få kurs i. Og det vanskelig nok, men det ikke umulig, og det ikke lange testen som skal til før man får lov til å gjøre det på arbeidsplassen. Men det litt opp til den enkelte arbeidsgiver, også forsovet, så det ikke gitt at alle lærer det, uten å i hvert fall da spørre om, hei, kan jeg få lov? Det viktig å vise engasjement. Mm. Føler du at når du viser engasjement, så blir det satt pris på, eller oppleves det som masete fra arbeidsgiver? Jeg opplever det som at det blir satt pris på. Veldig bra. Nei, men så bra. Vi kommer tilbake til Jørgen. Super. Hvorfor vi redde for å spørre om hjelp eller råd? Veldig mange har et irrasjonell frykt for autoriteter. Rett og slett. Så da man redd for å mase for mye, man redd for å være for pågående, og dermed miste muligheten for eventuell jobb der etterpå, eventuell fast stilling, fordi at man tror at man blir sett ned på, fordi at man søker kunnskap. Nettopp. Tror jeg det mange som sitter med. Så folk redde for å mase, folk vi redde for å virke dumme da? Burde jeg visst det jeg spør om nå? Ja, det er nok også veldig mange som tenker. Ja. Jeg har jo vært i situasjonen selv. Ja. Og det jo bare en frykt man må komme over, fordi at folk glad i å lære bort det de kan. Mm. Da det igjen snakk om å utnytte, sånn som Fatma sa. Utnytte hverandres kunnskaper, egenskaper. Mm. Være en god kollega. Så bra. Veldig bra. Takk skal du ha, Jørgen. Du skal få lov å si noe mer, for det andre var bare en sånn halv. Det jeg tenker, i tillegg til det de to andre har sagt, det å, som ofte har vært for meg, da, det dette med godt kameratskap blant kolleger. Det også veldig viktig i forhold til dette med å kunne søke kunnskap hos hverandre, og da kunne videre søke kunnskap hvis det noe man ikke kan. Protese, for eksempel. En bruker har fått kappa av beinet sitt om å bruke protese. Jeg som helsefagarbeider har hatt veldig lite om det på skolen. Jeg spør en sykepleier, kanskje sykepleier ikke vet, men sykepleier kjenner noen som driver med stomi. Nei, med protese. Og da kan man finne kunnskap videre derfra. Så vil jeg gjerne legge til dette med fravær når det gjelder videregående. Jeg helt enig, det ikke så viktig med fravær på videregående når man søker jobb videre etter utdannelse. Men jeg fikk invitasjon til jobbintervjuer
på e-posten min uten å ha søkt den eneste, et eneste intervju på grunn av lavt fravær på skolen. Det et godt poeng. Så derfra, ja. Når det gjelder til lærlingsplassen, så det veldig viktig å ha lite fravær på videregående. Ellers så blir det vanskelig å finne en lærlingsplass. Veldig bra.